Partene i Asker Tennisklubb står fortsatt langt fra hverandre, og det ble heller ingen løsning etter et meglingsmøte i regi av Akershus idrettskrets denne uken. Jan Egil Nystedt er klubbens beste junior for tiden, og han er kritisk til hvordan prosessen har blitt håndtert fra styrets side. Jeg hadde alltid håpet at det ville bli en demokratisk prosess, og det har det ikke blitt nå. For meg er det ikke så viktig om det blir de eldre eller om det blir juniorene som vinner, da, kan du si. For meg er det viktigste at medlemmene blir hørt, og det har det ikke blitt nå. Nystedt sikter til kravet om et ekstraordinært årsmøte som styret i klubben kontant avslo i oktober. Det er tross alt bare 15% av medlemsmassen som har bedt om en ekstraordinær generalforsamling, hvis det er det du tenker på. Ja. Ja, så vi mener jo det at agendaen for generalforsamlingen ikke hadde noe på en ekstraordinær generalforsamling å gjøre, for det første. Og for det andre så var det ikke da heller nok underskrifter til å kunne kreve en ekstraordinær generalforsamling. Opposisjonen har tidligere kritisert styret for ikke å få innsyn i medlemslistene. Det står Nordstå fortsatt fast på. Nei, det sjekket vi med jurister i Norges idrettsforbund. Og dette med personvernet, så kan ikke hvem som helst komme og be om å få en komplett medlemsliste med navn og adresse. Kan du forstå at når noen unnlater å være åpne, sånn som i denne sammenhengen, så kan man fort bli mistenkeliggjort? Ja, jeg skjønner at man kan bli mistenkeliggjort, men som sagt, vi mener at vi har opptrådt utifra det mandatet vi har, så ja, noe mer er egentlig ikke å si om det. Men Nystedt er ikke overbevist. Jeg synes det er leit det som har skjedd. Jeg har jo spilt i klubben siden jeg var 5 år. Nå ser jeg at ikke alle medlemmene blir hørt, så det synes jeg er trist. Vi mener jo det at vi har opptrådt korrekt, og vi har jo i prosessen involvert kontrollkomiteen, som har gått igjennom alle underskrifter og sjekket medlemslister, så alt er jo kontrollert, så vi mener jo at vi står for det vi har gjort. Fredag er siste dag på jobb for den gamle treneren Lars Andersson, og på nyåret starter klubben opp med nye trenere. Nordstå forsikrer om at et fullverdig treningstilbud vil være opp og gå på nyåret. Vi har jo nå kontrakt med 3 fulltidstrenere, som da vil være opp og gå fra 5. januar neste år. Så alle som går på tennisskole og har gått på tennisskole vil kunne få et minst like godt tilbud som de har hatt nå.